Halla, Forstner vi her, og i dag spiller vi litt Quick Escape på Canyon Gaming. Den serveren her liker jeg ganske godt, bortsett fra å bli targetet. Men jeg skal egentlig bare snakke litt om hvorfor jeg har vært inaktiv. Det er litt fordi at det skjedde noe med faren min, som på mandagen, tror jeg. Ja. Det var noe med at han hadde, jeg vet ikke om dere vet det, men han hadde operert nakken da, og så da hadde det skjedd noe med nakken da, eller han hadde vært uforsiktig, så da hadde, jeg vet ikke, han hadde fått sånn at han ikke kunne bevege seg da nesten, og da var det sånn at, han hadde ringt til sykebil og sånn da, men da kom sykebil og hentet han og sånn klokka fem, og så, ja, jeg ble bare litt sånn, ikke redd, men det er litt ekkelt å se når faren din bare, eller en av foreldrene dine bare blir sendt av gårde sykebil. Og så satt jeg alene, altså. Ja, men ja, det går bra med han nå, i hvert fall han er hjemme nå. Og da måtte jeg være mora mi, og da kunne jeg litt lage video, men ja. Det blir ikke så mye gaming-video, det blir litt informasjonsvideo, men jeg vet ikke å si så mye mer om det, men en ting jeg kan si er at jeg skal ha Omegle-video på fredag klokka 7. Ja, vi tar klokka 7. Da skal jeg bare ta på spark, egentlig. Ja, fredag klokka 7 skal jeg ha Omegle-video, så håper det, den tiden passer greit. For å møte meg trenger jeg bare skrive Force Norway i sånne interesser. Så, ja, da kan vi sikkert møtes der, vet du. Så jeg håper i hvert fall noen kommer. Så, ja. Da starter vi her. Og der er det en chest, ja. Det rare er at du finner ikke våpen. Ser du det? Det er sånn kod fra, nei, kod, det er et map fra kod. Og det synes jeg er ganske kult. Og der døde jeg igjen. Ja. Men jeg vet hvor lenge jeg vil kåre nå, men da kan jeg komme tilbake når jeg, da får vi en ordentlig video da. Så da kommer jeg tilbake med en ordentlig video, eller gameplay straks. Så da gjør jeg noe magic. Ok, da er vi tilbake igjen. Holy shit, jeg spawner oppe her jo. Der er et chest. Hvor er det jeg skal gå hen? Bare går et sted. Nei, ikke dø. Don't die. Kom igjen. Bare sette opp det litt sånn. Ok, ok. Nå har jeg ikke codemappet i huet, men er det ja, bare legg du, bare legg. Yes, takk så mykket. Takk så mykket for din hjelp. Hyggelig fyr, ass. Ja. Naja. Der hadde jeg flaks. Han hadde lag, så da klarte jeg den fighten der. Don't die. Nice. Don't aim! Don't aim! Not good. Don't team! Fuck you, teamers! Ja, det der ble egentlig ikke noe skikkelig gameplay, men jeg orker egentlig ikke recorde nå, for jeg er ikke helt i humør, egentlig. Og det er en av andre grunnen at jeg ikke har recordet, jeg har ikke vært helt i humør, men ja. Jeg er litt bedre i humør nå, så ja. Nå håper dere kommer på Omegle, eller på Omegle, klokka 7 på fredag. Eller er det motsatt fredag klokka 20? Ja, sikkert.
Ja, så nå spåner ja, så håper jeg at vi ses der. Så jeg klarer ikke å snakke i dag, jeg har ikke gjort en kommentar på litt. Men da snakkes vi, folkens. Gjerne legg en like hvis du vil se mer om Quick-eske. Og nå er det noen tjukke bier ute her, eller ikke ute her da, men på E-staksen. I saks. Ja, da snakkes vi, folkens. Ha det bra.